En innholdsrik trav- og galopphelg avsluttes på Leangen som har V65, og vi går til den femte avdelingen hvor Eiko din jakter stolpe I raden for andre gang I karrieren, Espen. Du mener det kveldens beste holdepunkt. Ja, nummer 9 Eiko din bedre enn grunnlaget sitt, og møter hester her den skal slå. Det var veldig god I Orkdal sist, hvor Solus da, som kuska da, han den som pleier å kuske Eiko din, bare runda hele gjengen og vant enkelt til slutt. Nå det André Ostensen som setter seg opp for første gang på Eiko din. Det tror jeg går helt fint. Han nærmer seg altså 2000 seire. Stensen har jo 1996 seire, og her kommer fort en 1997. Hvis han ikke da vinner noe løp før dette løpet her. Det kan selvfølgelig skje. For dem som ute etter en banker nummer 2, så mener du at de skal se til V65-2, hest nummer 2, Time for Money. Ja, dette et maiden spesialløp, og nummer 2, Time for Money, har møtt veldig gode hester. Har jo aldri vunnet, da. Det derfor hesten får lov til å starte dette løpet her. Møtte Monique Dinvern 15. juni på Lindesberg, og den vant veldig enkelt, men den jo tjent over en halv million. Den blir toer fra dødens her, nummer 2, Time for Money. Det klart, det 2,5 måneders pause. Det noen andre bra her. Nummer 1, Creek Superland, har jo bare gått fra klarhet til klarhet hele veien og vunnet 4 strake, men jeg tror Time for Money hakket vassere. Ja, så fin startspor her også. Nei, jeg tror nå sitter han endelig for nummer 2 Time for Money. Nummer 1, Krik Superløyen, aldri tapt. Nummer 2 Time for Money, aldri vunnet. Men du støtter deg mest til Time for Money. Ja, utifra hva slags lag og sånt de har møtt, så gjør jeg det. I V65-4 så det et rekruttløp med en mengde urutinerte kusker. Du nøyer deg med 2 hester, deriblandt hest nummer 8 som kjøres av den mest rutinerte kusken I feltet, Amanda Robertsen. Ja, beste kusken I feltet, nummer 8 har nummer 8 Balder Hallbakk, Amanda Robertsen opp der. Nummer 4, She's in Love, var jo bra sist, har vist form I lengre tid nå. Han bra til å kjøre Erik Brekken også. Det ble dødens I løpet sist, trykket på og gjorde det bra lenge, men det kommer noen bakfra som tar seg forbi til slutt og blir fjerde til slutt her. She's in Love som hadde 2 seire på rappen før det. Nummer 8 Balder Hallbakk, den kommer ut etter drøye 2 måneders pause og herda I tøffere lagen den møter nå. Her var hesten ute mot Caprisønn. Caprisønn som har vel tjent 250, tror jeg, rundt der, cirka. Og Eggen kommer fort ut I banen etter å ha fått et fint løp og spurte bra, vel den hesten som har størst fart. Så 4,80, jeg tror det holder. Det jo et rekruttløp. Kan jo skje ting I sånne løp også, men både nummer 4 She's in Love og nummer 8 Balder Hallbakk har kusker som dyktige, og spesielt Amanda Robertsen veldig god. I V65-finalen så starter det 9 hester, og du tør ikke å utelate en eneste en av dem. Nei, du har jo fått lurt av det før, da, at du skal kappe et par. Det har vært dyrt noen ganger, så vi kjører tepp I bånd. Det et litt sånn uoversiktlig løp, synes jeg. 8 Jackaroo blir helt sikkert mye spilt. Nummer 9 Crimson Pirate jo god nok, men den blitt slått av Jackaroo I det siste hver eneste gang. Det nummer 7 Sangria Knight som står på tillegg. En hest jeg vurderte lenge å bruke som et objekt her. Får vi se hvor mye hesten blir spilt da. Men nummer 3 Seaborn Titanic. Det en god hest I grunnlaget sitt. Nå møter hesten litt tøffere motstand nå enn den har gjort tidligere. Men avslutningen sist, den var det ypperste merke for Seaborn Titanic. Han kommer langt ut I banen her, Husbyen, og har jo flere lengder fram til de andre I et løp som Chef Superb vinner, men blir andre her da I dette løpet. Det andre ser altså nummer 1 Sankus Cox rask ut, nummer 5 Humbler Samigo også rask ut. Da nummer 2 Freaky Friday da, som står vel litt billigere inne nummer 8 Jackaroo kom til et løp her, I hvert fall midt I raden, tredje siste var det vel. 4 Play Online, 6 Brasil blir på en måte strøhester at jeg ikke orker å ryke på det, men det vel de 2 jeg minst tror på. Da ønsker vi spillerne med det ønsker dem lykke til med V65-kupongen, og så husker vi at innleveringsfristen 18.15. Lykke til.